Og jólevangelium en viktig monur mittlen King James Bibelna og Dale Victor. Det i Lukas 2:14 fra 13. And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host praising God and saying, så hette det himmelska kauri av önglum som prysar gode fyrir og som han har gjørst. Hans gøsku, hans versk. Og hva sier der? Glory to God in the highest, and peace on earth, goodwill toward men. Dord til Guds ut i haksta, og frigjør av gjør, gauvilje eller gauvilje, velvild, mødvis månen. Tar prysa av gode for hans gøsku og velvilja mødvis månen. England vet at hvordan syndi mannaakten at mannaakten fallen i synd, ødel synda, atler av synda og kommet til korset av Guds dord, Romerbrev 3:23. Atler heimeren ligger i vansko, 1. Johannes 5:19. Atler heimeren ligger i vansko. Så gjør god til jeg så elsker jeg god heimen, at han gav sånn hin øyngittna. Til dessa hver som helst du tror og han skulle ikke glætast, men heva evigvarande liv. Til tjattnen i gledebåskapen, eller til ser man til alt som hendte. Og her stendet det altså, glory to God in the highest, tar prysa gode for det som han har gjørst. And peace on earth, nu kan det være frier å gjøre. Vegna kvært, vegna det god hever vust velvilja mødvis månen. Hongrat Shaman ikke innlysande. Hva sier så Dal og Victor her? Dal sier, høyer være god i haksta himle, og frier gjør, og i menneskjon gaur tatsje. Og i menneskjon gaur tatsje. Heida stegi møte menneskjon gaur tatsje, så var det nok lunta. Men at det stender oi menneskjon gaur tatsje, så det nekka helt anna. Tui at det sier til at det bor nekka godt oi menneskjon. Oi menneskjon gaur tatsje, Nei. Goodwill toward men. Goodwill toward men. Det fra Guds suju. Det tar prysa god i hans ønklaner her. Torstein tar henger ikke her i luften og snakker om hvordan gav mennesken er. Og i mennesken gav tåtje, det bor akkurat som ui tøy at god å være så gaur til at han hei takka til dere. Hever han hver takka til dem, så okkur godt ut der. Hvis du hever takka til onkran, så sørst du okkur godt ut i at humanisma. Tjattnen og hæsson humanisma. Men det gauvild velvilje mødvis mannen fra Guds suju, så det nøye. Så det evangeliet. Og til det vi først vet, til det som det Norska King James. Ære være Gud i de høyeste, og fred på jorden, og godvilje mot mennesker. Goodwill toward men. Først skal King James si så gauvilje, eller gauvilje mot mannen. Gauvilje møte mannen. Ja. Det det. Nå så må jeg så vant til å lese Victor. Dord være god i hattene, frier av gjørene, og i menneskjon gaur tatsj. Og i menneskjon gaur tatsj. Og slærst du løyda du på tatsje, eller på takka
så touch øysene kan innehalda velvilja. Men jeg halde året touch sere auheppe. Tøy at det bor ut ut, det hever bagasje vi. Det hanger sammen vi tøy at hava tokka til. Og å være tokka liur. Å være verdur tokka. Alt av hæsson ikke rett og hæsson høpe. Tøy at det var god som sunde kærleik og mot en fallnare mannaat som ikke åtte neka som helst oppe på det. Sart du, æran og prøys og alt og tøkk, det skal være til Guds, og vid og møttekarne til hans velvilje og hans gauvild som sendi okkur en frelsara. Tøy prøys og ønglander gode. Gjør så vel. Og et annet som jeg vil lykke tro vid, vil bare nevne 2 ting i det. Det Johannes 14, 16. Her Jesus tåsar halka andan. Og i King James tåsar han The Comforter. Jeg leser her i føresk i King James, Johannes 14, 16. Og jeg vil be av fægeren, og han skal djeva til en annan oppgara, at han må være tjatikon ever, enn ta sannløygans anda. Another comforter, stender King James. Det altså Bibel. Og jeg skal be av fægeren, og han skal djeva til en annan talsmann. Stender hjelpare. Moderne Bibler sier hjelpare. Det sier mer at det griske året parakletos. Men jeg vil vise at oppgare så øyelig best. Oppgare. Det sier at parakletos kan hava kan tøyast av skjei hatter. Men til dømes nå, jeg akkurat vært en tur ved hunden, og til 28. desember, og folk har kjøpt raketter, og så sendte de raketter, det brester med å genga, og hunden ble bengen. Og jeg klokere enn han, større enn han, eller hun stekker opp, hykker og skjelver. Jeg skal bare lukke takke trynet, hykker i egen, og sier noen uggande år, og klappa henne, alt leier, kom nå, vi får av å gjøre. Og så alt i ordan. At jeg tåse ugganar samliga, men at jeg et han som kan ugga, til jeg større, sterskare, voisare, og alt det her, og hon kjenner seg luttla. Hva det her? Sånn vid i munn til høyla i andan. Han han som kan ugga okkon. The Comforter. Ja. Og sier du hjelpare. Forstilla der, hvis jeg var hjelparen til hunden og sommer, hvis han hjelpare en tjenare, han egentlig undergiven til han som han hjelper. Nei, vi til at hele anden oggaren, tog han større og viser, og han akkurat som han som ferda til, og som hever alla mittlar hjelp på øysene, og han talar øysene, det bare 8 som han gjør, men vi til at han oggare, så han talsmæver og alt, og større og sterskare, og kan bære okkon og hjelpe okkon, og alt høyla. Oggare. Egentlig det så at ta i det år som kunne tøyast av imsar hatter, så må man prøve der av. Kvært her, nøy, han får smelur, hæsen dekka bare hatta, hæsen dekka en helt, hæsen, altså det må være et år som fyrir rett av ved, og i mån til det året som du tøyer, som innehelder det samme, og ber som kjensler, ber som konnotasjoner visser, som bagasje, det samme fylgjer vi.
Og vi til at parakletos et brøyt år, men legg mest til. Sjálfn tar av sagt parakletos av griskun. Så det omgående sånn at ta to sier åt, altså mener du at du mener en rikva tinkun. Det kunne ting fylja vi, men du mener bare åt ta du sier åt. Av öllum malen. Og grikst og hebraist ikke magisk mal. Det ikke undan det ikke noe sånn her. Men som vi sier, at du skal velge til året som spenner lykka brøtt og inneber det samme som til året gjør som du tøyer. Og at tøyer ur ennsku King James Comforter, ja, men til rukkar. Her har han ikke takket feil av. Til rukkar. Amen. Jeg binder meg slett ikke grikst. Grikst et Koinogrikst et mal som utdett 1600 år. Tøy skulle det være menn som doa til ordentlig hoksa til malen, altså skilja det til fullnar, doa tåsa koinogriskun. Det doer ønsken i det. Og fått noen griskun. Det er kanskje tvøyr av hjørne i det som doa til. At i 1600-tallet i Cambridge, Oxford, ta funnet der 4,5 trusj og i Brettlandet som dodde til. Det var fronteren og i lærdommen, det var til fått normalen, det var akkurat kommet frem til. Og i 1500-tallet, det er 1400 og halv trusj til her løy. Det vil si at det var nøylig kom frem til. Og lærdommer og i tog hei vakse, det var vaksen, og hei ta nått sin hakst og hatten. Og hei ikke vært hakri oppe så igjen. Når jeg tar det her året goodwill toward, at jeg velger toward en firesetting. Og så mye har vi skilt at grikst, og til fått normalene, og norrønt, brukte nesten ikke firesettingar i høver. Nesten ikke utan det var nejut, men som regel tås det bare i fadlunum. Du tås det bare i fadlunum. Det vil si at gaur vilje medvis mannen, det kan hava steg bare mannen gaur vilje. Mannen, vi var ikke ante i fire, så det til, ja, hva det nå? Det i fire? Det ui, eller det vi var ikke ante, eller medvis? Da må du velge å ta det tøyda fra malen som ikke bruker firesettingar til mal som ikke alltid ikke køyra sånn som de har fått noen malene gjør det, men her du bruker firesettingar. Leser du norrønt, gammalt norrønt fra 900 og 1000 sort, så er det vel få år, nesten noen firesettingar, bare fettlom. Kvørjun fall, kvønn fall, det køyrer atlant i sånne spåren, og firesettingarna pura vekk. Og tog det ikke skilja, tog at firesettingarna lukka som, du måste, inferera her, sier man. Det underforsteg. Men ikke og normalt her som du ikke er vane ved å ta seg på tannmaten. Ta måste du velja. Og her det. Og du måste være rettskikkavur, teologiskt. Og det har King James tøyerne vært, tar det vært rettskikkavur, teologiskt. Ordentlig rettskikkavur. Altså ordentlig rettskikkavur, teologiskt. Og som regel det bare så, du pjøs bare lese sammenhengen. Ja, men hva det som tåsar? Etter øynklar som prøysa gode. Ja, lett så prøysa gode. Gjer så setningarna sånn at tar prøysa gode. Og ta gjer at tar prøysa gode for hans velvilja med mannen. Men jeg sier, og mennesken gav tortje, det ikke prøysa gode. Det humanistisk piss. Det skal det ikke om. Helvetsvittu. Amen, amen, amen. Gåvilje, velvild. Det
til år utan bagasje, til røgnår. Så hei jeg skriva, hei jeg færre middelveien, at Dahl og Victor bruker året tortje. Ja, lett okkur hava tokka, men lett okkur hava det fra gode møtvis mennesken, så det rett. Lett okkur bruka møtvis eller møte, gauur tortje møte mannen. Hva er det så verre? Det er vel lukka godt som gauvilje møte mannen? Nei, tog at sjalt året tortje, som langt nevnt jeg byrja vi. Tortje, det at hava tokka til. Tokka til, så hever du tokka, så onker grunn til å hava tokka til. Det bor ut i. Tog jeg vil si, tog jeg har brukt så løs, øysene. Jeg har særlig en tokka til handan, men da det lukka som, ja, det okkur utdøymon, som elskverdut, det var ikke elskverdut og i okkun ta i god sendesyn sånn. Det var tog han sendt igjen. Tog vet at du bruk for honom. Tog det hans velvilje, hans gauvild, og ta det bare hans kærløgje til en fallna manna att. Sørst du Jesus var sendt ur særlig fire, altså du varst. Jesus, han sier det selv at det som frusk har ikke bruk for lakna, men egentlig det ikke frusk. Hvis det halter seg for frusk, så halter det seg ikke har bruk for lakna. Det egentlig det som bor ut i øsene. Men det som sjuk, de vet det. Sjukur, sinta sjukur. Hvor skal hjelpa meg? Arma mennesker mot. Neiers mævur, hvor skal hjelpa meg? For det som hans ligger med. Takk for det gode. Takk for det gode. Han sendte sin son. Jeg lever til livet som ånden av åkken megneie, og jeg dodja at han deg som et ødel åtto. Som et ødel høtto, hei han ikke kommet. For den øyneste øyn, vi er ødel sjuk. Men vi som har vært ikke lagt navn, vi er frusk. Så nå finnes frusk mennesker at når Jesus kommet, han gjør okkur frusk. Han teker syndina, det sura alt det her borstur, alt gifte. Han bær det bort. Så Guds lampe som bær synd heimsins. Så Guds lamp som bær borstur synd heimsins. Johannes 8:27, han nasta dagen ser Johannes Jesus kommande at ser og sier, så Guds lampe som teker borstur synd heimsins. Han bær han av seg sjálvun. Han tok hana. Han tok refsingen av oss to. Ja, og ta i øyn refsar for tunna synd, så pjøs du ikke bli refsar sjálvur. Men du måst teka møte deg. Annars ver du refsar. Det ver du. Lat ongan falsklærere sige der til. At av til at Jesus nå refsar, så ver du ikke refsar oansett. Om du vender om til at trus du litt. Og halda tævra glede i bådskapen. Så hatt hører du. Hatt hører du rettelig nekk for det. Og her rønner det et år, til Johannes 5:6, at færen har givet sin atlan dømen. Det vil si, atler dømeren faller om han har sonen, du kanst ikke dømast, sier det bare. Og så ender det bare her. Nei. Han bær dømen tøyna vekna. Men det de som teker mot i honom, som får rattla være Guds bød. Og som får måttla være Guds bød. 17 Korint 5:21. Til at han vil gjørst han at vera synd for jokkon, som kjente onka synd. For jeg vet måtte være gjørt rattvise Guds og i hånden, men så måtte være og i hånden. Det sagt langt fra vers 16, tess vegna om nekkar med vår veri i Kristi, han en nødje skapninger.
Du måste være ui Kristi for å være nødt skapninger. Og at vi gjør det rettvise gods og i hånden, skal du ikke han, så er det utenfor han. Og hva er det så galtande for det? Guds vrøye vil verande av der. Hun verur verande av der. Johannes 3, 36. Han og tror av sonen hever av et verande liv, og han tror ikke sine noen, skal ikke suttja liv, men Guds vrøye vil verande av honom. Det er som vær her åren. Han vil ikke tryggva, han utanfor Kristus, Guds vrøye vil verande av honom. Han vil verande av honom. Og hva sier Romerbrev 2? At de som ikke vender de savner seg nye fire vrøye. Det lagrast opp, og i møte degen av vrøye, det vil si at det kommer en vrøye når det er her som ødland av vrøyen kommer over helt, og man livet det. Du måste ta møte Jesus. Du måste ta møte hans røntsan, hans fyrtjeving. Så har han båret din døgn. Og vi kunne fortelle folk til han hever båret tunna sin til vårt uraknaver. Han døg for te. Hvis du tenker møter honom, og trøster han, og gjøtter han, og fylger honom. Og han vil tunnfrelsere hvis du applikerer det som han har gjort for det. Og det vil tutt til at han vil tunn. Jesus vil tunnfrelsere. Så alt dette galtande for det til. Her en sunderskilling. Det hvordan du stilla det i fire Jesus. Færre ut i atlan heim og præte ikke gledebåskapen fire. Markus 16. 15. Og han sier vi tar færre tiden i atlan heimen og præte ikke gledebåskapen for hverjon skapninge. Hvis det var så at Jesu fullgjørda versk var bare for ødel. Og det var bare det. Vi kunne bare fortelle ødelen, hva er det kvett? Guds soner er døy for det, og du vet, om du tenker med eller ikke, hva skal det ikke alt for det likevel. Sånn tåsa som er det. Du tar kun ikke feisa neka som helst som er negativt. Alt skal være positivt. Tar det falskt. Somt er negativt. Du fast ikke det positiva, du fast ikke alt positivt. Det er ikke for i himmelen. Men i himmelen er alt godt, just positivt, kan man säga. Men det er sånn motpål til så helvete. Ta alt skilt sundur og alt ferdig her som det høyre heima. Du fast ikke alt limmals. Og det er ikke utsletta i. Det er punt og i atlar æver og i helvete. Han og tror å være døptor skal være frelstor, men han og tror ikke hverjon gledebåskapen skal være heldamtor, shall be damned. Han og tror ikke skal være heldamtor. Jesus døy for han, men han tror ikke. Han tenker ikke med det. Det er viktig. Skriv at det her nyer, at han vil øyre, eller hjärsta, eller ångstene. Glöm ikke det her. Så var det også Johannes 3, 16 og 18 her, som vi skulle lese på, ja. Johannes 3, fra 16. «Så jeg så elsker jeg god heimen at han gav sin øyngittna son, til dessa hver som helst utrur og han skulle ikke glætast, det negativa, men ha evet liv, evet verant liv. Tja gode. Til god sendte ikke sånn sånn inn i heimen er fordøme heimen, men at heimeren og jøgnen han måtte være, vi er ettighet, måtte blive, og i tog bor måtte kunne blive. At heimeren ikke frelstur.
Nå her vust en sundur skiljing. Og det så som vi selv stilla okken i fyrir Jesus. At heimeren og jøkken han måtte være. Ikke vi i et, så har han være. Men vi et i et, måtte blive. Og i tog bor, måtte kunne blive. Måtte være. Might be. Det at det stender tømmende bøye. Det det som bor i oss her. Han og ja, men ta skillet du bare ved å lese, og blå ved å lese, og legge alt, og jaun ved alt til sannløgjen. Du kanst ikke bare hatt det dommer vel, og så tenker du en setning, og hatt det der. Og så sitter du i lindene og bor falskt. Tushmorgon, atna tushmorgon. Og veltet, men da var så vel bådskapen til som bavun. Fløytande falskt. Og han tar så positivt, jeg tog det falskt. Han og tror, og han vil ikke fordømter. Hette vers 8, tror jeg 8. Men han og tror ikke fordømter. Han fordømter. Han og tror ikke fordømter. Hvor så fordømter? Han, ikke sinten, personen. Fordømter langt. Condemned, altså. Jeg tror at han vil ikke tro av navn hins øyngytna sonar Guds. Og hette fordømingen at ljøs kom inn i heimen, og menn elskar av myrskur heldur enn ljøs, jeg tror at tåra gjerer var du øndar. Tåra gjerer var du øndar. Jeg siterer i langt av byrja vi at Atler heimeren ligger i vansko. Det 1. Johannes brev 5:19, og vi vet at vi av gode, og atler heimeren ligger i vansko. The whole world lieth in wickedness. Wickedness vanska, eller ønskaper. Wickedness. De elskar myrskur, de vilja synd, de velja til og vilja ikke koma til ljøse, for at tåra myrsku gjerer skulle være avdugajar. De tål ikke ljøse. Annars at det som sier at færen har givet sin og allan daumen, det siterer det for kjerst. Det siterer Viktors av Bibel, det siterer det for kjerst. Men aller helst tutt for kjerst også. Sannløgjen til Johannes 5, 22. Fra 21. Til at øns og færen røyser opp hinne deg og livande gjer teg, enn ta såløys livande gjer såneren kvann han vil. Færen røyser opp til deg og livande gjer teg, såneren gjer det samme. Han samme myntløyga. Færen god, såneren er god. Det bare en god. Tar bare god. Ikke tvar god der, men en god. Samme vi halka andan. Tøya færen dømer ongan mann, men hever lite sinen atlan døm til. Det sier til at ta i døma der var veru, så vil det såneren som kommer døma. Det sier ikke til at såneren vil tidsi atlan dømen for alt om han i seg. Han bær atla ham som synd, jo. Men tar bruk at han for kjerst. Tar bruk at han siterer at han for kjerst. Egentlig det så at Jesus hever betalt goldet for atla ham som synd. Vi skjønner blaue. Han sier blau vaskar og han sier deie hver han at han synda frujur, at han dør her av krossen som syndare, men for at det rujtedømme, det verste skal nytta nekka tøyna vegna, så måst du bodja til vi hans kross og i andanon, og takka honom,
og taka imot tøy, og tryggva tøy at han bær tøyna synd, så for tøyn synd oppa han, og hansara rattvise kjemur iver til og klægir til å kladdur i hansara rattvise. Utan til å møtt Jesus i anlitt til anlitt av Golgata, så har du ikke løst ut det som han har vunnet der. Han har vunnet öllunda, årsaket av hver han årsaket av hvordan dyrabart hans blau Ja. Tog sier vi til at han bær allar heimsins synder. Og den vrøyen han fikk til å være vrøyen i tøyne om mine synd. Han ble dømt som om han var syndare. Tog at Gamla testamentet sier til at banna han som har tre i honkur, stendur i 5. Mosebok. Så han ble gjørt til banning. 4 med til. Men vær rattvise. Hattar en løndardømur, ikke mer innviklet enn til at to han bodde Men til hender tøy du tekker møter honom. Tekker du ikke møter honom, så er han ikke ombytte, så hever han ikke ombytte funnet seg sted. Selv om det kunne funnet seg sted. Og to er lykkevel rett til det som øynkvar annar. Og det er virka lykkevel for det som for øynkvar annan. Og han sa kvært du gjørst. Hvis jeg godt kallar det. Og åpenberar Jesu fullgjørda versk for det. Så kan Jesu blå vaska bort alle tunna synd og gjøre det guldrøynan. Og han kan fylla det hvis hun holder and og gjøre det til en nudjan skapning. Gamle luter er farne borstur, alle luter var nudjer. Men du måst taka med til honom. Du måst taka med til honom. Johannes 8. 12. Fra 11. Han kom til sinnar egnu, og hans egnu tåg ikkje med til honom. Men så mongon som tåg med til honom, så mongon, til ikke all. Så mongon som tåg med til honom, til torra gav han mått at gerast sinir gods, til en endurføring som finnes her sted. Du først av hans anda uti. Du gjør det nudjur, endurføtter, du er skapt av nudjun, og et nytt menneske er skapt inn i ut her. Og et andalit menneske. Mått er gjøre sinir gods, enn ta til torra som tryggva. De som tryggva, de få mått til at gjerast sinir gods. Ta måtten i kraft høyla andans. Amen. For jeg tenker sammen om at her, så som min tåse på nå, så er øyla nevnt av folkene for å si at det er en falslærer. At nå lærer han til at Jesus døy ikke for jødel. Så har du lukket hun i øyrer, så har du ikke hørt hva de har sagt. Jeg sier til han døy for jødel, atlan heimen, og at han bær atlan heimsens synd. Men det er ikke likvidt at det er oansett om det er tryggvitt at det er med til eller ikke. Hvis du sier til så er du en fløytande falslærere. Og det er mennesker av tøymene det, som fattler i akkurat disse grøvene her. Philadelphia og Anna Pjatt. Det som nå er The City Church. Jeg var ikke, her er sånn en omskifting. Det er hvordan han så over dola med øvren. Det er han som er mener vi. Men hør det. Vi tenker Johannes 3:16. «Tu jeg så elsker jeg god heimen til ødel, at han gav sin øyngittna son, kvarjon, ødlun. Han gav heimen. Han gav han for heimen. Gaur vilje møte mannen,
gavvilje mot mannen, for mannen. Ja, jeg kunne ikke tykke du vet, ja, lett meg lese det, som skulle være for alt folket. Alt folket. Ja. Nu er det atter til jævlevangeliet. Vers 20, Lukas 2:20, og angelen sier vi tar, øttest ikke, til jeg så jeg ber til en gav tøyender av miklare frøye, som skulle være for alt folk, for all people. Så det for alt folk, så det alt folk. Og det var ikke bare Israel, det skulle både først for Israel, men så vujar jeg ut. Og Jesaja sier til at Gud feir for å gjeva Jesus høytningene av røysene, som sin arv, vegna hans løying. Alt folk alt folk. Det vil si at du er rett til det. Til så elsker jeg god heimen, at han gav sin øyngittna son, men så fer skillnaden fram. Til tessa hver som helst, til hver han som vil. Hver som helst, og i trøyre han, skulle ikke glætast, men jeg var av et verant lov, det vil si, og jeg som bor til som ikke tryggva, det glætast. Hver som helst i trøyre han, skulle ikke glætast, det vil si at han som ikke trøyre, han glætast. Det stend langt å vers 18, til at han i trøyre han vil ikke fordømter, men han tror ikke fordømt langt. Og det sier han så atter vers 62. Han tror at sonen hever av et verant løyv, og han tror ikke sinnen, skal ikke sutja løyv, men Guds vrøye være verande av honom. Her fer vust en skillnaver fram til alt er gjørst, og det det svøret som Jesus tåsar om. Han sier han var ikke kommet til gjerrar at djeva fri, men at svør. Og svør. Boja, hva det stendur? Det er Lukas, jeg skulle til Matteus, tvattlige på. Matteus 24:34. Huksi ikke at er kommet å sende fri av gjør. Jeg kommer ikke å sende fri, men et svør. Det svør Guds ord til evangeliet som fører ut. Det det som skiler. Det kan pette en familiesunder. Det svøret kan egentlig pette alt sunder, hva som helst. Bøten fra foreldren, kone fra mannen, bøten fra, ja. Til kommet å sette en mann og i avsemje mot feir hans herre, og døtrene mot mor henne, kvoi, til andre tekker mot honom, og henne ikke. Så vil avsemje her. Og døtrene mot mor henne, og verdøtrene mot vermor henne, og futgendane tjåne mannen skulle være teg av hans egna huske. De skulle være futgendane hans herre. Kvoi, ja, det hadde sagt du særlig vel i arabiske heimen. Onkel blev kristen i en arabiske familie, det ville skjere en hals. Fudgen der, på en vei. Tog at øyn tog med Jesus. Og hadde vi vært så, hadde vi vært alltid så, hadde ikke alltid vært så. Ja, og ting at rett. Nu har vi sliget opp hvordan Luther har tøtt Lukas 2:14. Her sier han, Friede auf Erden und den Menschen ein Wohlgefallen. Hikk, frier gjør og menneskjonen, den mennesken til bonde, menneskjonen, ein velvilje.
Det vill säga han brukar ånga fyrirsetting, han sier bara människan en välvilje. Ja, men så det fra kvarjon. Så løyder man etter, ja, men det god. Det god som det kan komme fra, til honom. Og människan en välvilje, så han brukar ånga fyrirsetting, så det sannet som han sier. At av griskon ikke fyrirsettingar, øyla løyte og tukst fullt i fadlund, vars tar brukar nek fadlene, tog ber hatta til av turskun, hatta ber øysten til av føreskun, og människan en välvilje. Det vil säga, må människan være en välvilje fire, må människan henta en välvilje. Ja, men ta det alltid onker som må utføre det, og ta øynaste personen og i versen god, så ta må komme fra gode. Det så sånn hatt og sama. Men øyne tar du sier, good will toward men, så det toward, så det fra kvarjon og møte mannen. Ja, men det fra gode møtvis mannen. Så at møyningen og tanken verer rødt, øyne her, men og i mennesken gav og tatsje ikke rett. Men hikk Luther og King James, der gamle reformasjonsbibelen her skiløy. Her skiløy. Det har vi tutt, og tøyingen rødt, ikke så vel.